Denne steinen ble reist i 1945, straks på høsten i 45. Faren min var krigsseiler, og han var kommet hjem når denne steinen ble avduket. Han ble bedt om å være med her og stå æresvakt. Det har han nevnt mange ganger for meg. Torger Bratten, alle ser, var fyrbøtter på motorskipet Vibran. Det var et Haugesundskip. Han ble skadet under bombeangrep i London og drog ut igjen med en ny båt som heter Port Antinio. Han omkom 19. juli i 1942 da skipet ble torpedert i Karibien. Einar Eldøy var ombord i kvalkokeriet Suderøy, også Haugesund, i april 1940. Da han kom til kanadisk havn, ble Einar Eldøy stasjonert i Halifax, der han arbeidet for den norske marinen. Han døde 9. november i 1942 i Halifax i Kanada. Ingolf Eldøy var maskinist på MS Sama. Han omkom 22. februar i 1942, da skipet ble torpedert i Nord-Atlanteren. Knut Grønstøl var med i Milorg og ble arrestert 28. april 1943. Han ble sendt i fangenskap til Tyskland, satt mellom andre i Nachtweiler og i Dachau, og døde 23. mars, nett før freden, 23. mars 1945, Eben C, sier du da? Eben C. Familien er her. Nå ser jeg litt grann her. Leif H. Lie seilte i alliert fart, blant annet med dampskipet Olaf Berg. Han ble syk og døde i desember 1944 i Montreal i Kanada. Han var fra Heresund. Magne M. Lie, også fra Heresund, var på dampskipet Brandanger da den var torpedert i Nord-Atlanteren 15. oktober 1940. Magne Lie var en av de som ble redda. Deretter gikk han inn i marinen og tjenestegjorde på jageren Batt i ekskortesjetjeneste. Han omkom 19. august 1941 sammen med 82 andre av besetningen da jageren var torpedert i Nord-Atlanteren. Johannes J. Prestnes, han var matros ombord på dampskipet Samnanger. Han omkom 21. desember 1940, da skipet var torpedert i Sør-Atlanteren. Georg Røstbø var kokk ombord på motortanker Vivi. Den 5. februar 1945 kolliderte et tankskip med et annet fartøy på havna i New York. Bensinlasta ble antent, og Vivi, som lå i nærheten, kom i brann. Georg Røstbø og 8 andre på Vivi omkom. Johannes S. Rørvik immigrerte til USA i 1938 og kom inn i den amerikanske hæren i 1942. Han meldte seg som fallskjermhopper og ble slept ut bak de tyske linjene i Frankrike i 1944. Han omkom 31. mars 1945, han var nær på fredag, under forsøk på fallskjermslepp over Norge, da flyet styrta ved Orknøyene. Alf Kjursen, han var maskinist på motorskipet Vibran, den har vi hørt om før, og omkom da skipet ble torpedert 23. desember i 1942 i Nord-Atlanteren.
Jørgen Tofte var smører på motorskipet Indra da skipet var torpedert 26. november 1942 i Sydatlanteren. Han ble redda, men døde 21. august 1943 i Glasgow. Arnt Torbjørnsen var matros på motorskipet Margrethe Bakke, det var et knutserbåt i Haugesund, i alliert fart. Han døde av sykdom 2. august 1941. Ragnvald Valvatne var maskinist og omkom i september 1942, da skipet var torpedert. Sigurd Valvatne var elektriker ombord på motorskipet Primero og døde ombord 3. april 1941. Og da er vi kommet til den siste. Han heter Jon Tveit Gulbrandsen fra Heresund. Var ombord i dampskipet Helle da skipet var torpedert 3. april 1941 i Atlanteren. Han ble redda etter flere døgn på en flåte. Han fikk tuberkulose og ble liggende på sykehus resten av krigen. Han døde av sykdommen 17. november i 1946 på sanatorium i Gausdal. Vi i kommunen har lovet at disse navnene og skriftene skal nå måles opp på nytt. Dette er kåper, har lett for å eire og bli slik som han er i dag. Det er vast og stelt. Men vi har lovet å få steinen restaurert slik som den ble avduket i 1945. Takk for dere hørte.